kvartalsindeksen er derfor oppsummert 3,1% høyere enn estimatet for årsbudsjettet. Hvilket vil si, mine damer og herrer, dere er alle på god vei mot de 3,9% som utløser årets bonus! Så får vi gjøre denne kvartalsrapporten noenlunde underholdende. Da dere utfordrer meg med et ord, og da fortidsvis som er relevant for det vi driver med, ikke sant? Og noen foreslo spekulant, og en foreslo grådighet, og en foreslo laster. Grisegutt. Vinneren er ikke et ord, men en setning. If you are on time, you're too late. You're too late! Vår jobb er å ligge foran og se inn i fremtiden, for det er der pengene ligger. Og dernest må man ha da en leder som er eldre og rikere enn dere. Og mye kjekkere. Mye kjekkere. Fordi på den måten så vil han aldri bli misunnelig når dere tjener en formue. Det er snarere tvert imot. Han vil oppfordre hver og en til å jage det for det det er verdt. Ikke bare for deres egen del, men for alles del. Han skal selvfølgelig ikke ha bakgrunn fra offentlig sektor. Ivan Bovsky, sier det navnet nå? Ja. Bovsky er spekulanten som opprinnelig kommer fra frasen greed is good. Personlig så er ikke jeg så veldig happy for ordet greed, så la oss heller kalle det økonomisk ambisjon. Så heller enn at økonomisk ambisjon er bra, så vil jeg heller si at det er uunngåelig. Vi er genetisk konstruert til å være grådige. Det er det som skiller oss fra dyr. Dyr tar bare det de trenger for å holde seg mett de neste dagene, eller gjennom vinteren. Mens mennesker som eneste rase kan projisere tanken om fremtid. Vi forstår at livsløpet begrenser seg ikke til dager. Det er et årelangt spenn, og vi har bare en liten luke til å sikre oss at det livsløpet blir mest mulig behagelig. Vi er også de eneste som er i stand til å tenke oss vår egen død. At livet har en slutt, som igjen fører til eksistensiell angst. Noe som gir oss et behov for å kompensere. Og siden vi forstår at vi ikke kan gjøre noe med vår egen dødelighet, så er det derfor viktigere for oss enn alle andre arter å ha det best mulig mens vi er her. Og de av oss som er best utstyrt med økonomisk ambisjon, vi drar de andre etter oss. Steve Jobs startet en garasje. Howard Schultz, som grunnla Starbucks, vokste opp med foreldre som levde av matkuponger. Sahid Khan! Han kom fra Pakistan til USA. Han arbeidet som oppvasker. Han er i dag god for 7 milliarder dollar. Og til sammen sysselsetter disse menneskene mer enn 3 millioner mennesker over hele verden. Og de alle sammen bidrar til at denne verden, dette samfunnet, er et langt mer behagelig sted å være. Så hva skilte Khan fra han som vasket opp ved siden av han? Så kanskje var like talentfull. Eller Jobs for han i garasjen ved siden av. Økonomisk ambisjon! Om vi ikke hadde hatt det, så hadde det ikke vært noe grunn for studenter til å gjøre sitt absolutt beste. Eller for folk til å møte opp på jobb, eller for oppfinnere til å drive teknologien fremover. Når de skulle markedsføre Lotto i Norge, var tagline til Ivar Vareide: ikke du kan bli rik. Det var mye mer konkret enn det. Det var en sekk full av penger i huet. Altså ideen om at du allerede hadde en sekk penger. Du kan endelig gjøre hva du vil. Økonomisk ambisjon er den mentale motoren som driver verden. Og uten den hadde vi vært satt hundrevis av år tilbake i utvikling. Så uten mennesker som oss, som på bakgrunn av økonomisk ambisjon har dratt samfunnet fremover, så hadde levestandarden til en vanlig mann i gata vært som på middelalderen. Så når folk snakker om kapitalisme og griner på nesen, så må de faen meg tenke seg grundig om. For enten du liker det eller ikke, så kan ikke kapitalisme bedømmes ut ifra motivene. Det kan kun bedømmes ut ifra fruktene det har gitt oss. Og ikke bare som enkeltmennesker, men som art. Og krever det oppoffring? Ja, herregud, jeg har jo ikke sett barna mine i våken tilstand på 2 uker. Men samtidig så vet jeg at jeg har et langt mer privilegiert liv enn de fleste andre kan drømme om. Så til dere, mine damer og mine herrer, den fineste gjengen økonomisk motiverte mennesker jeg vet om.